Hei og god morgen til dere. Sola skinner i Ålesund, det er helt fantastisk. Men se på snøen. Jeg håper den smelter vekk snart. Jeg tenkte at i dag så måtte jeg prøve å gå ut og vise dere Emily Shortress. Og sånn ser den ut på meg. Her. Jeg liker denne kjolen her kjempegodt. Han er ganske sys, som dere ser. Litt sånn avslappet i stilen. Her er knapp. Oppe. Skal man ut, så er det bare til å knappe opp og ha litt utringning, vet dere. Eller du kan ha en singlet under, sånn som jeg også viser her. Armene går ned til hit. Fin. Og så kan du liksom enten ha støvletter eller fine sko til for å style det opp til å gå på fest. Eller få det litt nedpå med sneakers. Det er det som er så fint med disse linkjolene, at du kan style dem etter anledning og bruke dem egentlig til så mye. Jeg ønsker deg en veldig fin dag, og nyt sola, og ja, en deilig dag. Ha det bra!